Gode president. Bioteknologien skaper både nye muligheter og etiske dilemma. I Høyre legger vi til grunn at etikk og verdier skal sette rammene for bruk av teknologi, og ikke omvendt. Samtidig må også etiske hensyn og verdier drøftes og avveies i lys av samfunnsutviklingen og de mulighetene som teknologien gir oss. Alle mennesker har en iboende og ukrenkelig egenverdi. Det ligger til grunn for alle Høyres standpunkt i denne saken. Av dette følger det at alle mennesker har samme verdi uavhengig av egenskaper, evner og funksjonsnivå. Menneskeliv kan derfor ikke graderes eller rangeres. Det følger også av dette at ingen mennesker skal brukes som middel for andre mennesker. Vi vil ha et samfunn der det er plass for alle. Samtidig legger Høyre vekt på det enkelte menneskets frihet, personlig ansvar og rett til å bestemme over eget liv. Dette gjelder særlig i spørsmål om private forhold. Staten må gi rom for ulike livsvalg og ikke unødig begrense den enkeltes eller familiers rett til å forme sin egen fremtid. Selv om den enkelte skal ha stor frihet i private spørsmål, er det samtidig legitimt å regulere forhold som oberører andre menneskers rettigheter og viktige samfunnshensyn. I bio- og genteknologien vil blant annet verne av barns rettigheter og hensynet til fremtidige generasjoners livsbetingelser kunne tilsi begrensninger i den enkeltes selvbestemmelse. Et annet aspekt som må vektlegges i denne debatten er forvalteransvaret vi som politikere har. Dette innebærer at dagens generasjon må søke å gi fremtidige generasjoner minst like gode livsbetingelser som i dag. Politikken må derfor sikre at de medisinske og teknologiske fremskritt vi tillater skal komme mennesker til gode. Førevarehensyn må derfor være styrende i spørsmål der medisinsk behandling kan ha uheldige og irreversible konsekvenser for våre etterkommere. Høyre vil utforme en politikk for bio- og genteknologien som er basert på en vurdering av relevante etiske hensyn og verdier, sett i lys av medisinske og teknologiske muligheter, internasjonale konvensjoner, nasjonale og internasjonale samfunnsforhold. Andre lands reguleringer kan også være et relevant hensyn å ta, men en må alltid vurdere disse i lys av vårt eget syn på etikk, verdier og hva som er hensiktsmessig nasjonal regulering. Det at noe er tillatt i et annet land, bør ikke alene være et avgjørende argument for noe som ellers bryter med det som nasjonalt ansettes som grunnleggende etiske hensyn. Evalueringen vi behandler i dag tar også opp spørsmål knyttet til genterapi. Genterapi innebærer å gjøre endringer i vårt genetiske materiale for å behandle sykdom eller påvirke biologiske funksjoner. Høyre ser positivt på at genterapi og genredigering kan gi bedre medisinsk behandling for en rekke ulike sykdommer og tilstander. Bruk av såkalt somatisk genterapi, som innebærer endringer i pasientens egne celler uten at dette går i arv, må underlegges ordinær vurdering av medisinsk nytte, kostnader og risiko for den enkelte. Dette innebærer at det ikke nødvendigvis må foreligge en alvorlig sykdom for å ta i bruk denne teknologien. Vi vil derimot ikke tillate genterapi og genredigering som ikke har et medisinsk formål, men kun som tar sikte på å forbedre menneskelige evner og egenskaper. Dette vil bryte med verdien om menneskets ukrenkelige egenverdi og undergrave målet om et samfunn med plass til alle. Genterapi i kjønnsceller, embryo eller befruktet egg som innebærer varige endringer i arvelige anlegg innebærer et betydelig etisk dilemma på grunn av potensiell risiko for uoverskuelige og uheldige konsekvenser for fremtidige generasjoner. Dette til tross for at slik behandling potensielt kan gi mennesker bedre helse og livsbetingelser. I tilfeller der genterapi og genredigering medfører endringer i arvelige anlegg, vil Høyre derfor legge avgjørende vekt på førevarehensyn. Dette innebærer at slik behandling kun skal tillates dersom risikoen for uønskede konsekvenser kan utelukkes også for fremtidige generasjoner. Det bør samtidig åpnes for mer forskning på genterapi for å gi oss mer kunnskap og bedre beslutningsgrunnlag. Et befruktet egg er spiren til et menneskelig liv. Dette tilsier et behov for noen rammer og reguleringer av hvordan det befruktede egget behandles. Høyre mener at befruktning av egg for forskningsformål alene vil innebære en instrumentell tilnærming til menneskelig liv som ikke kan aksepteres. På noen vilkår kan det like fullt være legitimt å forske på befruktet egg som er overtallige og uansett skal destrueres. Høyre mener dette bare kan tillates i inntil 14 dager etter befruktning, og da fra det stadiet starter en ny utvikling av et embryo. Innen rammen for dette, så kan en etter Høyres syn utillate genmodifisering av overtallige befruktede egg som skal destrueres, dersom det kan gi kunnskap som er viktig for å bidra til bedre helse- og livsbetingelser. Høyre mener at forskning på embryo vil krysse en grunnleggende etisk grense som er viktig for å verne menneskets ukrenkelige egenverdi.
Slik forskning vil gjøre ett liv til middel for et annet, og vi går derfor mot at sånn forskning skal tillates. Mange teknologiske fremskritt gjør det mulig for ufrivillig barnløse å få barn. Høyre mener at enkeltmennesker bør ha stor frihet til selv å forme sitt familieliv og å ta valg for seg selv og sine. Reguleringen på dette området må imidlertid også ta utgangspunkt i barnets rettigheter og behovet for vern. Den enkelte bør selv ha frihet til og ansvar for å gjøre gode livsvalg for seg og sin familie. Familien er en viktig grunnstein i samfunnet, og det må være rom for ulike samlivs- og familieformer. Høyre vedtok på vårt landsmøte i vår at tilbud om assistert befruktning må utvides til enslige, dersom vilkårene om å gi barnet trygge og gode oppvekstforhold er oppfylt i det enkelte tilfellet. Dette kravet må gjelde tilsvarende som for par som tilbys assistert befruktning. Dette synet fremgår også i vår innstilling i merknadene til saken. Samtidig har hvert menneske rett til å kjenne sitt biologiske opphav. Dette kan være av grunnleggende betydning for å forstå og kjenne sin identitet, sin bakgrunn og sin historie. Alle donorbarn født ved donasjon i Norge ved fylte 15 år bør få rett til å kjenne sitt biologiske opphav. Høyre mener derfor at det bare skal tillate sæddonasjon med kjent donor. Å senke aldersgrensen fra 18 til 15 år får heldigvis flertall i komitéinnstillingen. Eggdonasjon kan gi kvinner og par med fertilitetsproblemer en mulighet til å få egne biologiske barn. Eggdonasjon innebærer at et barn både får en eggdonormor og en mor som har båret barnet fram. Å tillate eggdonasjon vil bidra til likebehandling av par hvor mannen er infertil og par hvor kvinnen er infertil. Den teknologiske utviklingen har ført til at inngrep og behandling i forbindelse med eggdonasjon er forbundet med lav risiko. Dette er dessuten et valg kvinner tar selv. Ved eggdonasjon, som ved et ordinært svangerskap, skapes en biologisk tilknytning mellom mor og barn gjennom graviditeten. Unnskyld, tror jeg må ta litt vann. Ved eggdonasjon, som ved et ordinært svangerskap, skapes en biologisk tilknytning mellom mor og barn gjennom graviditeten. Dersom det donerte egget befruktes med partners sæd, vil barnet ha genetisk tilknytning til far og biologisk tilknytning til mor. Ved sæddonasjon har barnet kun genetisk tilknytning til mor. Eggdonasjon er derfor ikke direkte sammenlignbart med sæddonasjon. Høyre mener imidlertid at forskjellene ikke er store nok til å begrunne at dette ene bør være forbudt, mens det andre er tillatt. Høyre vil derfor tillate eggdonasjon i Norge, noe et flertall i helsekomiteen er enig om. Eggdonasjon må, som ved sæddonasjon, bare tillates med kjent donor, og foreldre til barn som er unnfanget etter egg- eller sæddonasjon plikter å fortelle barn om dette så snart som tilrådelig. Vilkårene for eggdonasjon må reguleres. Viktige spørsmål å avklare er alder på donor og mottaker, kombinasjon av egg- og sæddonasjon og økonomiske forhold rundt donasjon og behandling. I dag er lagring av ubefruktet egg og eggstokkvev forbeholdt kvinner som oppfyller kravene for assistert befruktning, eller kvinner som skal gjennomgå behandling som kan skade befruktningsdyktigheten. Regjeringen foreslår i bioteknologimeldingen at rett til lagring av ubefruktet egg og eggstokkvev på medisinsk grunnlag også skal omfatte medisinske tilstander som kan medføre infertilitet i ung alder. Dette får i dag støtte av en enstemmig komité. Det er derimot et spørsmål om lagring av egg og eggstokkvev bør tillates for alle kvinner, også på ikke-medisinsk grunnlag. Det er allmenn kjent at eggkvaliteten går ned i takt med kvinnens alder, og at kvinner har en kortere reproduktiv periode enn menn. Fra tiden rundt fylte 32 år reduseres kvinnens fruktbarhet gradvis. Denne prosessen akselererer fra 37 års alder, og kvinner kan ikke regne med å være fertile etter fylte 45 år. Høyre mener at grensen for hvor lenge man kan oppvare nedfryste egg og embryo etter assistert befruktning bør vurderes, men at et tilbud om lagring ikke bør tillates for alle kvinner, da det vil kunne føre til en tingliggjøring av reproduksjonen og bidra til en utvikling med press mot kvinnen fra for eksempel arbeidsgiver eller andre om å utsette graviditet til et mer passende tidspunkt. Graviditet vil med dette i større grad bli sett på som noe som kan tilpasses, utsettes og nedprioriteres. Ved siden av at et slikt press er negativt i seg selv, vil det også bidra til at gjennomsnittsalderen for fødende kvinner øker ytterligere. Generelt sett er det antatt at risikoen for komplikasjoner under svangerskap og fødsel øker med kvinnens alder. Det antas at det også er bedre for barnet med foreldre som ikke er mye over fruktbar alder. Evalueringen tar også opp spørsmålet om surrogati. Surrogati kan gi barnløse en mulighet for å få barn.
Høyre mener imidlertid at surrogati bryter naturlige båndet mellom barnet og moren som føder det, på en måte som kan innebære en betydelig belastning for både barn og surrogatmor. Dette innebærer en risiko for barnet og surrogatmoren som ikke kan oppveies av hensyn til voksne som ønsker barn. Kommersiell surrogati innebærer dessuten en uakseptabel instrumentalisering av svangerskapet, som gjør både surrogatmorens kropp og barn til en potensiell handelsvare. Dette kan være særlig problematisk når surrogatmor har få ressurser som begrenser hennes reelle frihet til å ta et valg som innebærer store etiske dilemma. Et annet spørsmål knytter seg til fosterdiagnostikk. Fosterdiagnostikk kan gi viktig informasjon om fosterets helsetilstand eller genetiske egenskaper. Dette må skilles fra undersøkelser som et ledd i svangerskapsomsorgen, for eksempel rutinemessig ultralydsundersøkelse. Høyre mener at det fortsatt skal være tilbud om rutinemessige undersøkelser som et ledd i svangerskapsomsorgen, der hensikten er å følge barnets utvikling. Det offentlige skal derimot ikke tilrettelegge for rutinemessig screening av egenskaper, tilstander eller sykdom hos et foster, uten at det foreligger særskilt risiko som tilsier dette. President, Høyre mener at det offentlige tilbudet om fosterdiagnostikk primært må ha medisinske formål, med sikte på å diagnostisere alvorlige tilstander hos barnet som kan forebygges eller behandles, eller som krever en særskilt oppfølging gjennom svangerskapsomsorgen. Dagens regelverk om at det bare unntaksvis tilbys fosterdiagnostikk av hensyn til den gravides livssituasjon, bør videreføres. En utvidelse av tilbud om undersøkelse og diagnostikk uten medisinsk begrunnelse kan føre til et press for å sortere bort fostre basert på egenskaper, noe som vil undergrave verdien av et samfunn med plass til alle. I tillegg vil sånne tilbud innebære at helsetjenestens knappe ressurser brukes til tilbud som ikke er nødvendig ut fra en medisinsk begrunnelse. Det vil ikke være nok fagkompetanse eller kapasitet i helsetjenesten til å gi alle et rutinemessig tilbud om en undersøkelse av alle fostre med sikte på å avdekke mulige sykdommer eller tilstander. Når fosterdiagnostikk tilbys, bør den gravide tilbys den mest skånsomme og effektive metoden for diagnostikk. Gravide og par som velger å ta imot tilbud om fosterdiagnostikk skal få tilbud om genetisk veiledning. Forbudet mot å opplyse om kjønn før 12. svangerskapsuke, med mindre det foreligger risiko for alvorlig kjønnsbunden sykdom, blir opprettholdt. Dette for å forhindre at barnets kjønn blir et relevant hensyn i vurderingen av abort. I komiteens innstilling så framgår det tydelig hva komiteen mener og hva partiene mener om de forskjellige spørsmålene vi er her satt til å diskutere. Og jeg ser frem til en videre debatt om saken, som får sin endelige utgang når lovproposisjonen legges frem. Det er da vi endrer den juridiske stillingen til disse spørsmålene her. I dag kommer vi med våre meninger til regjeringen for det videre arbeidet med lovproposisjonen. Da er det klar for replikkordskifte. Første replikant, Tuva Moflag. Moflag. Takk, president. Til tross for at Høyres landsmøte tidligere i år sa ja til eggdonasjon, vil Høyre i dag ikke støtte forslaget om å be regjeringen komme tilbake med lovforslag som tillater eggdonasjon etter samme retningslinjer som ved sæddonasjon. President, mitt spørsmål blir derfor følgende. Kan representanten Stensland bekrefte at Høyre vil støtte eggdonasjon selv om de i dag stemmer imot? Og er det andre ting i meldingen der man kan forvente at Høyre vil innta et annet standpunkt når selve lovforslaget kommer? Eksempelvis kan vi forvente at Høyre vil stemme for assistert befruktning til enslige når loven kommer til behandling. Kort sagt, hva er Høyre for og hva er de imot? Stensland. Takk, president. Jeg er veldig glad for det spørsmålet her, for da kan vi jo spørre om Arbeiderpartiet mener alt det de ikke stemmer for i forslag, der de kun har merknader. Det er nemlig det som er den vanlige fremgangsmåten. Og selvfølgelig så mener Høyre det jeg har sagt fra talerstolen nå, og det som er lagt inn i merknader. Det er faktisk vårt syn på disse spørsmålene her, og det som vedtas i dag endrer ingenting, hverken for kvinnene, for legerne som jobber med dette her, eller de som ønsker å få barn, fordi det er når loven blir behandlet i neste instans, at den rettslige stillingen blir forandret. Så vi har på vanlig vis fremmet våre syn i form av merknader, og selvfølgelig mener Høyre det som står i komiteinnstillingen, og det som nå har blitt formidlet fra talerstolen. Neste replikant, Kjersti Toppe. Toppe. Takk, president. Først vil jeg bemerke at representanten sa at eggdonasjon bare skulle tillates med kjent donor. Jeg vil tro at han mente ukjent og ikke anonymt, sånn at han ikke er usikker på det.
Høgre og Senterpartiet står faktisk litt nær hverandre i denne saken her, og jeg setter pris på at det er en viss borgerlig anstendighet i bioteknologispørsmålet, og at den ikke går inn på de store liberaliseringsforslagene som komiteen ellers har samlet seg om. Jeg har et spørsmål om assistert befruktning for enslige, for jeg har jo merket meg at representanten i media, ikke innstillingen, men i media, har sagt at det vil komme en solid egenandel, altså vesentlig høyere egenandel for assistert befruktning for enslige enn for andre helsetjenester. Og kan representanten utdype det? Er det på linje med sæddonasjon, eller ser han for seg at dette skal bli en helt annen nivå på egenandelen? Stensland. Ja, takk. Det er alltid hyggelig å dele en borgerlig anstendighet. I den graden vi fortsatt finnes hos Senterpartiet, så må vi nyte øyeblikket. Når det gjelder det med egenandeler, så er det faktisk en betydelig egenandel på assistert befruktning på den måten som tillates i dag. Så i lys av det, så er det naturlig at det vil bli en betydelig egenandel når en tillater eggdonasjon og for enslige. Det er jo logisk. Det kommer i hvert fall ikke til å bli lavere. Og i dag, så vidt jeg vet, så er det i snøt 20 000 kroner i egenandel for assistert befruktning i Norge. Når det gjelder for enslige, så er mitt poeng at i den grad en tilbyr dette til kvinner uten en diagnose, så må jo prioriteringskriteriene komme til grunn. For i dag så er jo de som behandler har en underliggende diagnose. Og så kommer jo da spørsmålet når man skal gi dette til enslige kvinner som ikke er infertile, og ikke da har en medisinsk diagnose, da er det jo logisk i tråd med prioriteringsmeldingen, der vi ikke var enige i alt, Senterpartiet og Høyre, at den da selvfølgelig da åpner for en høyere egenbetaling hvis det er en ellers frisk person. Siste replikant, Olaug Bollestad. Bollestad. Takk, president. Den siste tiden så har donorbarn stått frem og etterlyst en stemme og hensyn til barn i debatten om eggdonasjon og assistert befruktning til enslige. I et innlegg i Aftenposten så er det et donorbarn som skriver at han opplever at debatten preges av politikere som tilsynelatende vil lovfeste det meste, så kan gjøre det lettere for folk å få egne barn. Barns sak blir talt urovekkende lite, skriver denne gutten. Og i merknader så er ikke Høyre med på noen merknader som sier noe om barn, at barns rettigheter skal bli oppfylt på å vite hvem mor og far er. Er Høyre enige i at det avgjørende er viktig, og enda viktigere når Høyre også sier statsråden svarer at han ikke vet alltid hvor donorgiverne kommer fra, er viktigere å bidra til flertall for at det blir brukt, eller de vil ha enda mer donortiltak i Norge. Takk, president. Først av alt er det mangel på sæddonorer i Norge, så det tror jeg de fleste partiene er enige i at vi trenger flere sæddonorer. Så jeg er ikke enig i at vi ikke er med på noen merknader når det gjelder barns behov for å vite. Blant annet så er jo vi sterk forsvar for å senke aldersgrenser fra 18 til 15, og vi er jo imot alt som handler om ikke, altså at ingen skal kjenne donor. Og i mitt innlegg som jeg nettopp har holdt, så var jeg jo tydelig på flere ganger at det hensyn til barn skal veie tungt. Så jeg kjenner meg ikke helt igjen i beskrivelsen, men vi er ikke sammen i alle merknader, men jeg er jo veldig glad for at KrF og Høyre står sammen i så mange merknader. Så skiller vi oss litt når det kommer til eggdonasjon og befruktning. Ja.